Marlon, hvordan har det vært for deg? Du har vært med hele veien, og sesong 1 var litt sånn eide du litt. Nå har du liksom vært med litt igjen. Hva skjer liksom med deg og Eva? Hvordan har det vært for deg den sesongen der? Det har... jeg tror det er favorittsesongen min da. Det, er det det? Ja, det er det. Hvorfor det? Nei, jeg liker den så godt. Det er variasjon, det er liksom spenning. Det, er, det tar for seg et helt nytt tema, nye problemstillinger som jeg ikke har sett før. Og hvordan det har vært for meg... Kan du... Jeg bare lurer på... Nei, så hvordan du opplevde det. Det er godt svar det. Men jeg var jo på en showcase en gang med Julie, som hadde med seg deg når dere skulle introdusere sesong 3. Og da sa Julie sånn at du er den kuleste av alle guttene kjenner, at du er mye kulere enn Jonas i virkeligheten. Stemmer det? Det må du egentlig spørre henne om. Jeg... Du ser jævlig kul ut på Instagram, da. Ja, Instagram er bare et image. Hva skal du gjøre etter skam? Nei, nå er første prioritering er videregående, da. Jeg har jo fortsatt en liten tid. Hvordan ligger du an i løypa nå? Jeg bytta jo linje da, så jeg måtte jo gå først om igjen. Bytta jo linje? Mm. Fra hva da? Fra elektro til mediekommunikasjon. Fra elektro? Ja. Så nå, du ligger et år bak, i bakleksa? Ja. Men du trives med det, eller? Ja, ja. Det er en av de bedre valgene jeg har tatt i livet. Hvordan kombinerer man skam med skole? Altså, nå er det sånn at vi spiller jo ikke inn hver eneste dag, så det er jo... Det er ikke utrolig vanskelig å kombinere det. Det er jo, vi må liksom ta noen fridager som kan være litt vanskelig nå med fraværsgrensa. Ja. Hvor mye fravær har du hatt? Det var et fag jeg nesten strøk i, men vi får jo gyldige fravær da. Så det går jo bra. Men du, hvis du ser tilbake på noen liksom, opplevelser om hvordan det har vært å spille inn skam, hva er det du kommer til å huske på best? Jeg tror samholdet vi har hatt som skuespillere og som serie og som redaksjon er liksom det jeg kommer til å huske best da, og den gode det gode forholdet vi har hatt, fordi altså jeg vet ikke hvordan det egentlig er på andre, i andre serier, men jeg tror at vi har et forhold med skuespillerne, med skribentene, med produsentene, med hele redaksjonen, som er et unikt forhold da. Hvor mye har du improvisert i rollen din? Det er ganske mange ganger det blir improvisasjon. Men det er som regel de gangene som der du hører stemmer i bakgrunnen. Altså når det er en hovedsamtale, som, da er det jo improvisasjon i bakgrunnen. Men ja. Dere har vært to timer samlet i dag. Er det virkelig litt preget? Er det ganske trist dag i dag? Ja, eller den tristeste dagen var jo siste innspillingsdag da. Da var det veldig mye følelser og tårer og latter og... Hvordan reagerte du? Jeg tror det inntraff meg litt senere enn det egentlig skulle gjort. Jeg merket på meg at det var ganske trist. Det var siste gangen vi kom til å liksom se denne samlingen igjen. Altså ikke se dem igjen, men se dem i den settingen da, og se... ja. Så, rett og slett ganske trist? Ja.